sant. Skjønner du? Søndag 28. januar. Velkommen til et nytt Skjønner du. Og i dag, her ser dere hvor vakkert det var i går. Det var en fantastisk soloppgang. Og dette er faktisk i nordvest, det er ikke i øst. Og jeg får gode følelser når jeg ser disse naturbildene. Vi har som tema i dag loven. Og det er det som hele vår sivilisasjon bygger på. Den judaisk-kristne sivilisasjonen. Fordi det er to alene av samme stykke. Den jødiske og den kristne. Og den kalles den judaisk-kristne sivilisasjonen. Og den har loven som fundament. Og loven er jo, har både en metafysisk komponent, altså det er Gud som er garanten for loven, og den håndheves av mennesker. Og her snakker vi om så fundamentale verdier og pilarer som vårt samfunn hviler på. Jeg er veldig glad og stolt over at Kjell Skartveit og jeg er helt utvikler oss parallelt. Og han hadde en fin kronikk i dag som tåler å bli gjengitt på alle de nordiske språk og er blitt det. For han sier, vi får stadig høre at demokratiet og rettsstaten trues. Men det er sjelden vi drøfter hvorfor. For det slår meg at dagens elite misliker sannheten. Den er blitt et problem de helst vil unngå. Samtidig som de krever at vi som folk skal vise dem uendelig tillit. Ja, demokratiet handler om ikke å vise dem mistillit. Her har jo Kjell tatt hull på kampanjen mot det nye høyre i Europa. Brunbeisingen og utskammingen av Alternativ for Tyskland, som norske medier ikke har noe problemer med. Her tar han akkurat kjernen. Det er, de vil ikke si sannheten, og de krever, de stiller på en måte et mistillitsvotum til oss hver eneste dag, som de forlanger at vi skal besvare med akklamasjon. Så, og som han sier, loven kom jo før de demokratiske institusjonene og viser til Magnus Lagabøter. Og så var det en avslutning her som var veldig god. Spørsmålet, ja, vi er dermed kommet til et punkt der våre demokratiske institusjoner ikke lenger er en garanti for de verdiene de ble etablert for å beskytte. Spørsmålet er hvor lenge folket aksepterer løgnen. Våre politikere kan ikke forvente at folket viser dem tillit så lenge de ikke snakker sant. Der er vi ved kjernen. Og når dette da, denne usannheten, denne løgnen, går til angrep på Israel, så er vi virkelig ille ute. Og det handler om noe langt mer enn hvor mange som døde på Gaza. Og her ser vi et sivilisatorisk forfall som er frapperende, og det har gått så fort. Fordi nazismen var et angrep på menneskets samvittighet og dermed Gud. Fordi de to tingene henger tett sammen, og jeg blir ikke trett av å gjenta det. Og aldri mer, og Nürnberg-domstolen var jo da, skulle gjøre to ting. Bevare minnet om det som hadde skjedd, og etablere et stort tabu, aldri mer. Men nå ser vi at det tabuet er så svekket fordi det er de store vestlige humanitære organisasjonene som går til angrep
på Israel. En bloc. Og Norge i front. Det Trump, vet dere, han har det med å sette navn på politiske motstandere, og det jeg har fått sansen for det selv, så jeg tenkte å døpe Espen Barth Eide for virrevirrevipp. Fordi han har, når dette hodet spinner rundt, så han en sånn virrevirrevipp. Og han snart her og snart der. I går var det Holocaust-dagen, så i det ene øyeblikk så var han dagen før, så var han i Kairo. Nå var han i Oslo og deltok på markeringen. Men det gjorde jo, og han prøver da å snakke ut av munnen med flere tunger, eller si flere ting på en gang. Fordi han skal både hedre minnet, men på en måte som støtter at Israel blir trukket for den internasjonale straffedomstolen i Haag. Denne domstolen har vi jo aldri hørt om før. Vi har hørt om den andre, den internasjonale straffedomstolen, som har prøvd Milosevic og disse folka. Men denne har fristet en veldig skjult tilværelse, men trekkes nå frem og gjøres til noe veldig stort. Og her, det er klart at for Israel er dette ubehagelig, men det er enda mer ubehagelig for oss. Fordi Israel vet hva de står på, men det gjør ikke vi. Denne prosessen mot Israel er en destabilisering av vårt eget verdigrunnlag. Og det er farlig når en ureformert islam får stadig mer å si i våre samfunn. For du kan ikke forvente at det Abid Raja eller den nye sjefen for Oslo Høyre, Madhesar Kapur, han ble valgt i går til med akklamasjon. Du kan ikke forvente at de skal forsvare Israel. Det er vår jobb. Men når Barth Eide og Raymond Johansen og disse kommer på banen, så skyver de jo palestinerne foran seg og bruker dem mot Israel. Dette er et skittent spill, og det underslår jo at antisemittismen, den underliggende antisemittismen, egentlig truer våre samfunn. For Israel kommer til å klare å forsvare seg, men det gjør ikke vi. Fordi for hvert eneste utspill mot Israel, så blir vi svakere. Og det som svekkes er nettopp det som vi har til felles. Det er både minnet, altså historien, og det er loven. Og hvis uten lov, dette visste vi i gamle dager, med lov skal landet bygges, nå vet vi ikke det. Fordi den loven de hviler på nå, det er at Vestbredden er okkupert område, og Israel skal tvinges i kne. Det er den måten de bruker loven på i dag, men det er ikke vår lov. Dette må vi si høyt og tydelig fra om, ellers så blir vi tatt gissler av den godheten som disse organisasjonene og politikerne utstråler. Her er det, vi har bare ett svar til politikere som virrevirrevapp, og det er «jeg vet på hvem jeg tror». For det er de ikke vant til å høre lenger. Jeg vet på hvem jeg tror. Det var det jeg lærte som barn, men jeg har jo glemt det i mange år, eller ikke forstått hva det betyr. Men nå må vi gjenopplive det og forstå hva det er, ellers så kommer våre samfunn til å bli barbari. Det er det vi har invitert inn, og denne venstrebevegelsen og islam er til sammen barbari. Det er et uttrykk på latin som heter hostis humani generis, som er menneskehetens fiende. Det er et gammelt latinsk uttrykk. Og hvem er det som er menneskehetens fiende? I den offisielle jargongen i dag så er det to. Det er Israel og det er Trump.
Og de to hatsymbolene har noe til felles, fordi det er den vestlige eliten som hater disse to enhetene. De hater Javé, de hater Gud, og de hater den innfødte befolkningen i Amerika, de virkelige patriotene. De vil erstatte det med en stor, uformelig masse som ikke har noen nasjonale identiteter. Det er deres program. Og vi skal åpne denne sendingen med å se et klipp av som Jesse Waters hadde fredag, hvor han tar for seg hva de forskjellige presidentene har sagt om grensene, USAs grenser. Og det er altså å begynne med Bill Clinton på 90-tallet, så er det Obama, og så er det Biden, så sent som i 2007. Vær så god. Welcome to a special edition of Jesse Waters Primetime. Every great nation has had this in common. Great walls. The Athenians had the most beautiful metropolis in the world. It was an open target to foreign navies, though, since Athens was perched on the coast. It was a wall that made the city impenetrable during their war with Sparta. The Byzantines fortified their city with walls that towered over 40 feet tall. For over a millennium, it prevented enemy armies from penetrating. The most famous wall, the Great Wall of China. For decades, American politicians have traveled to China and marveled at its 13,000-mile-long barrier. Since America's founding, both parties have protected our border. It is common sense. Everyone inside of America, Republican or Democrat, requires protection. We are a nation of immigrants, but we are also a nation of laws. It is wrong and ultimately self-defeating for a nation of immigrants to permit the kind of abuse of our immigration laws we have seen in recent years, and we must do more to stop it. We simply cannot allow people to pour into the United States undetected, undocumented, unchecked. No great nation can be in a position where they can't control their borders. Since Democrats know great nations control their borders, they must not want America to be great. They're literally running against a man whose motto is Make America Great Again. So in opposition, 8 million illegals pour into the country in just 3 years. Ellis Island processed 12 million immigrants in 60 years. That's 200,000 a year. Biden is importing 300,000 a month. If Biden gets reelected, his presidency will have opened the doors to more foreigners than Ellis Island. Ellis Island documented everyone who came in an organized system. Today, illegals are running in. They're landing on the shores of California, running up the beaches like it's D-Day. Biden wouldn't let Djokovic enter the country and play in the U.S. Open because he wasn't vaxxed. But lets millions of unskilled, unvaxxed foreigners walk right in. Biden would let them be ball boys at the U.S. Open, but not for the greatest tennis player of all time. On border security, Democrats have spent 3 years saying nothing and doing even less. Breaking in has never been easier. Como fue más fácil ahora que fue antes, en teoríamente? Sí, la verdad que sí. Sí, fue mucho más fácil que fue antes. Sí, sí. Sí, ¿por qué piensa que fue más fácil? Por el motivo de que, pues, ya estaba la aplicación en los ayudados. Said they could cut it. So, they can cut it all they want. We're going to replace it. This is working. And in this park, there were thousands and thousands of people crossing every day. Thousands. I just checked. No one's crossed today. We got it covered. Mr. President, you say you want to secure the border. Texas has secured it. Leave it alone. The Texas governor is mobilizing the National Guard to do the job Joe Biden and Kamala Harris refused to do. And now the media is begging the White House to stop Republicans from securing the border. Listen. Det er en krise i Amerika som vi sjelden har sett maken til, men jeg kan ikke se, det står ikke på NTB, det står ikke i Aftenposten, det er ikke i NRK, de later som ingenting. Og her ser, så dere altså tre presidenter, inklusive Biden selv,
som sier at selvfølgelig alle store nasjoner må ha en grense. Men det første Biden gjorde da han tiltrådte i januar 2021, var å oppheve alle innskrenkninger, altså åpne alle kraner. Og derfor er det blitt kaos. Han gir dem gratis flybilletter til hvor som helst i USA. Gratis innkvartering, gratis mat, alt er gratis. Det koster selvfølgelig enorme beløp, og det er de fattigste som rammes, fordi boligprisene stiger, kriminaliteten stiger. Disse menneskene kan jo ikke engelsk, mange av dem. Mange av dem er jo unge menn. Og det er noe av det mest skumle med dette her, at han importerer titusenvis av unge menn. Kinesere, 25 000 kinesere som kommer direkte fra Kina. Hva er deres oppgave? Mange av dem står på terroristen allerede, så man vet at de er farlige, og de er kommet inn. Som Jesse sa, verdens beste tennisplayer, Djokovic, han slapp ikke inn, for han var uvaksinert. Mens det kommer millioner over grensen i sør, som han ikke vet navnet på, kjenner ikke historikken til, ikke helsetilstanden. Og dette sender et så sterkt budskap om at Biden driver en invasjon av sitt eget land. Tenk, la det synke inn, fordi det laveste tallet som nevnes her er 8 millioner. Laura Ingraham sa 12. Og det var det tallet som man prosessuerte gjennom Ellis Island. Du vet, i New York, der er det en øy som heter Ellis Island, hvor det var et mottak. Der kom de fra Europa, Vest, Østeuropa, etter hvert fra hele verden. Og over 60 år så tok man inn 12 millioner. Nå har Biden sluppet inn like mange på 3 år. Men forskjellen er at på Ellis Island så ble alle registrert. Man kunne identifisere dem, og de fikk papirer. Mens i Arizona, Texas og California så aner man ikke hvem man har sluppet inn. Og hundretusener har kommet inn uten i det hele tatt og har vært i nærheten, i kontakt med myndigheter. Og da er det Texas med guvernør Greg Abbott som sier nå må det være nok. Så ruller de ut piggtråd som skal sørge for at folk ikke kommer i land. Hva gjør Biden da? Han sier at den skal fjernes innen 24 timer, fordi grensen skal være åpen. Og det er jo historisk at lederen for en føderal myndighet med makt vil hindre en delstat i å kontrollere den grensen mot omverdenen. Fordi denne invasjonen, den truer stabiliteten, ikke bare i Texas. Greg Abbott har fått støtte fra 25 andre guvernører, og selv de demokratiske er veldig lavmælte når det gjelder å støtte Biden, fordi dette er en tapersak ved valget i november. Og man spør seg jo hvorfor demokratene ønsker å pushe en sak som har vist seg nå ved primærvalgene, både i Iowa, der var det caucus, og New Hampshire, at innvandring og økonomi er de to sakene som velgerne er mest opptatt av, og Biden taper på begge to. Det jeg kan ikke gi noe svar på, fordi jeg er mot alle politiske tyngdelover, at man skal kjøre på en sak som er en tapersak i et valgår. Men det må jo være for å demonstrere for en republikansk delstat at vi har makta, og vi skal bruke den. Og resultatet er kaos. Det går mot et autoritært styre i USA. Demokratene har politisert alle faktisk statlige institusjoner. Trump blir forfulgt og dratt fra rettslokale til rettslokale. Og for å demonstrere nettopp at makten er vilkårlig.
Det er som å si, vi kan gjøre med deg akkurat som vi vil. Så kan du si at, og jeg hører de sier i Amerika at vi er i ferd med å bli som Europa, og det er ikke et kompliment. For hva betyr det? Jo, det betyr veldig svake stater, få sanksjoner, åpne grenser. Og vi tror jo, fordi vi får så mye propaganda for EU, at det finnes et slags system, at de vil forsvare oss. Hele Schengen-avtalen bygger jo på at EU skal vokte de ytre grensene. Og der har du organisasjonen Frontex, som vi hører skrekkhistorier om, men jeg hadde ikke trodd det var så ille. Denne nederlenderen, Hans Leitens, han ga et intervju til Welt am Sonntag, hvor han sier at det er bare tull å prøve å stanse flommen av mennesker. De kommer uansett, så det er bare å la dem, slippe inn. Dette slår jo i stykker den asylavtalen som de har snekret sammen over lang tid. For nå vet jo da både Polen og Ungarn at EU i virkeligheten står for åpne grenser, akkurat som Biden. Og det er skremmende for vanlige mennesker å tenke på, for konsekvensene er uoverskuelige. Mennesker er jo ikke pakker, de kan ikke bare sendes tilbake. Og hvis noen skulle få den ideen å sende noen tilbake, og det finnes det jo lovlig grunnlag for eksempel alle de som begår grusomme forbrytelser og ikke er borgere, de er det jo en smal sak lovlig sett å sende tilbake. Men de blir jo ikke mottatt. Og det hører jeg politifolk si, de står på flyplassen og diskuterer om ikke myndighetene vil ta dem tilbake. Det er meget enkelt å få det til, man trenger ikke finne på noen Rwanda-løsninger. Det er bare å si til disse landene, dere får ikke 5 øre i bistand. Men våre myndigheter og EU, de sier det stikk motsatte. Hvor mye skal dere ha? Det er det de sier. Og nå har Mexico begynt å stille krav til USA. Vi skal ha 6 milliarder dollar for i det hele tatt å vurdere tiltak. Fordi Mexico er, de er jo veldig sårbare. De mottar, jeg tror det er noe sånt som 40 milliarder dollar i året fra meksikanere i USA. Så det er de som er sårbare, men Biden gjør seg svak. Det er da Biden, EU, åpne grenser, og så får du som tredje hjul på denne vogna, FN. Fordi, og man tror ikke sine egne øyne, det er FN som finansierer mye av trafikken som kommer til USA. Vær så god. Welcome back. Well, illegal border crossings break a new record with CBP reporting over 300,000 encounters in December, the highest month ever recorded. Yeah, and our next guest outlines in a new op-ed how it could be impacting your wallet. Todd Binsman is a senior fellow at the Center for Immigration Studies, and he joins us now. Todd, tell us how this crisis, which is a crisis that has been acknowledged almost by everyone except for the President of the United States, affects everyone's wallet. Well, for one thing, they're not just coming here on their own dime. The United Nations, it turns out, is spending hundreds of millions of dollars in cash handouts, food, shelter, something called humanitarian transportation, really every human need that is required to make the long journey through Latin America, Central America, and Mexico. And who pays the UN? Who's the UN's major funder? It's the US taxpayer is paying for this. How do we know this? Because there's a brand new budget document that the UN puts out for 2024. They're gonna spend $1.6 billion to help 3 million illegal immigrants move through 17 different countries of Latin America and the Caribbean and Mexico. And that includes $370 million in cash cards, debit cards.
$25 million in transportation assistance to help them move through. And the budget document also clearly shows that they are witting, that they know that these are illegal immigrants and that they are moving illegally through their own member states. And they're using 248 NGOs to help hand out the cash. So go ahead. Well, Todd, I was going to say, first of all, the UN is 0-2 with us this morning. But this money is supposed to go to legitimate asylum seekers. What's the vetting process like? That's a big mystery. But, you know, I've been down at the border. I've been to these way stations. I've interviewed the illegal immigrants who are receiving this. I've had them show me their debit cards, the whole thing. They say that it's for the most vulnerable, but you know they're planning to hand out debit cards and cash equivalents to 624,000 illegal immigrants in 2024. None of them look particularly vulnerable to me. I mean, a lot of them are grown men; they're adults. They don't seem weak or sick or anything like that. They say it's for the most vulnerable. But I don't see it. I'm sure there are some vulnerable people that are receiving this cash aid. But I also think that they just want to help as many illegal immigrants as possible move to the United States. And they know it and they say it in the budget document, which is linked in my New York post and the Center for Immigration Studies piece that I published on this matter. I think you're exactly right. There's an agenda there. So just to be clear for our audience, we're funding the UN. The UN is funding people in Central America who they deem to be vulnerable, even if they're not vulnerable, to make the trek to the United States with our taxpayer dollars. There's a little bit of irony there, yes. And some Republicans have been angry about this ever since it was revealed that we're just handing out all this cash along the way, that our United Nations is doing this. Look, a lot of the money is earmarked by the White House, by the State Department, and goes straight to the United Nations High Commission on Refugees, UNHCR, and the IOM, the International Organization for Migration. That's the pass-through, but there's 15 other UN agencies that are involved as well. Wow. Well, Todd, thanks for doing the spade work on this. Illuminating. We're going to dig in even more. Scary. Thank you. Thank you, Todd. Thank you. I'm Steve Ducey. I'm Brian Kilmeade. And I mean... Ja, du kan bli overveldet over å tenke over de kreftene som løs her. For her det... De har en plan. De spiller på samme lag, og det å senke Vesten og det den står for med innvandrere. Det ikke noe tvil om, fordi dere husker jo i 2015 så fikk Europa sjokk over disse kolonnene, og man sa jo aldri mer, dette var et feilgrep. Men nå har det gått noen år, de lagde Marrakesh-avtalen, og FN ivrer for å blande befolkningene og få flest mulig til Vesten, sånn at Vesten blir svak. Det et helt tydelig program, og det altså våre egne myndigheter som går i front. Det ingen på Stortinget som lager en interpellasjon og spør hva det som foregår. Og Nå har det vært et angrep på en kirke i Istanbul i dag, hvor flere såret og en drept. Det var maskerte menn som kom inn under gudstjenesten og begynte å skyte. Det ikke overraskende at dette skjer i Istanbul, og det blir ikke det siste angrepet. Men kommer den norske kirke til å reagere? Nei, det gjør den ikke. Hvis det noen reaksjoner, så det akkurat som Bart Eide som var på holocaustmarkeringen i går. Det er noen fromme ord, talemåter, men det avverger ingenting. Det Israel trenger og det vi trenger, det fakta og sammenhenger og kontekst. Justisministeren i
Texas. Han heter Ken Paxton. Han har de forsøkt å fjerne både republikanere og demokrater i delstatsforsamlingen med en riksrettsprosess. De lyktes ikke. Og han sa til jeg tror det var Tucker i natt, at Biden har jobber sammen, eller det var Paxton som sa, kartellene finnes nå i alle 50 delstater og jobber med Biden-regimet. Der har du scenariet for fremtiden, sånn at det er masse organisasjoner som jobber mot Trump og som vil arbeide for å ødelegge hans presidenttid hvis han skulle bli valgt igjen, slik som de gjorde i første periode. Men nå er det ikke bare disse muldvarpene innenfor systemet, nå er det også kriminelle organisasjoner. Så korrupt er demokratene blitt at de jobber med kriminelle karteller. For Biden har jo solgt seg til Kina, og mediene forsvarer han. De vil ikke at sannheten skal komme for en dag. Og da er vi inne på det som Kjell skrev, at når løgnen blir så manifest som den er blitt i våre samfunn, og det er ikke noe kritikk av det som skjer i USA og Europa i våre medier på disse fundamentale spørsmålene. Og jeg tenkte i dag tidlig, fordi Trump ble jo dømt av en dommer i New York i denne vanvittige saken om hun Jessica Carroll, som er helt sprut gæren. Og det tar ikke lang tid å finne ut, men NTB skriver jo alt som er negativt om Trump, eller alle saker de skriver ikke noe som er positivt. Hvis det kommer en god melding, så blir den ikke referert. Og jeg tenkte, hvordan har da norsk publikum blitt hjernevasket nå siden i 8 år? Og da vil jeg bruke en lignelse, fordi vi kjenner jo godt til i Norge nabokrangler. Og de kan bli meget bittre og uforsonlige. Anklager mot anklager. Umulig å finne ut hva var det som egentlig skjedde. Norske medier oppfører seg i dekningen av Trump som om de hører på hans motstandere og kun dem. De sitter da med alle maktmidler til å frame han akkurat som de vil. Men norske medier bryr seg ikke om at han har fått økende oppslutning. Det overser de glatt. Det betyr ingenting. Fordi målet helliger middelet, og det er å fremstille Trump som en hatfigur. Fordi hvem er det Trump står for? Hvem er det han representerer? Jo, det er deg. Fordi du ser ut akkurat som Trump, du har de samme verdiene, og du slåss for det samme, men du skal lære å hate deg selv. Det er det Trump-hatet går ut på. Så vil jeg avslutte med de to siste versene i Alltid Freidig, for da blir jeg i godt humør. Aldri redd for mørkets makt, stjernene vil lyse. Med et fader vår i pakt skal du aldri gyse. Kjemp for alt hva du har kjært, dø om så det gjelder. Da er livet ei så svært, døden ikke heller. Takk for i dag, kjære seere. Ha en god søndag kveld. Det er jo vi som er flest, skjønner du?